Du är helt annorlunda än oss. Du är Gud på tronen i himlen. Du är Gud på korset. Du är Gud i vårt hjärta. Du är annorlunda än oss. För du är Gud vill vi alltid följa dig. Vi vill alltid vara hos dig. Vi tackar dig att vi får vara hos dig ikväll. Att du också är Gud här i Misjonskyrkan. Du har sagt att där två eller tre är samlade i ditt namn, där är du mitt ibland oss. Och vi stoler på att ditt ord är sant. Gör oss mer till oss själv. Gör oss mer till den du har ment att vi skulle vara. Please, gör oss mer till oss själv och mer lik dig. Amen. Fred. Jag vet inte helt vad jag ska göra med det. Ska jag göra det? Nej, okay. Fred. Liv och frihet. Jesus, den salvede som er Herre overalt. Det er til dem som vil. Fred, liv og frihet. Fra Jesus, den salvede. Han som er Herre over alle ting. Det er Peter sin kortversjon av evangeliet. Vi som går i kyrka, vi hører evangeliet, evangeliet er så viktig, men kan noen si meg, hva er evangeliet? Peter sammenfatter det i fred. Shalom. Helhet. Wholeness, completeness. Ok, hva sier det på engelsk? Wholeness, completeness, well-being, wealth, health, ease and peace. Altså, alle ting er omfattet av å ha det bra og ikke mangle noen ting og ha fred med Gud, ha fred med mennesker, ha fred med seg selv, ikke bli tilregnet skyld, sånn at vi trenger å være redd for den dagen vi skal dø, at vi er usikre på om vi blir med Jesus eller ikke. Vi har fred, vi kan leve med fred og med full frihet og derfor leve for andre. Alt det her er evangeliet, men det sammenfatter i shalom. Et fred gjennom Jesus, den salvede Messias, han som er Herre over alle ting. Og det er jo Yahweh, Gud. Han er Herre over alle ting. Så Jesus, han som er Yahweh, han som er Gud. Så i den ene setningen der, i apostelgjerningene 10:36, så har dere en av Bibelens korteste sammenfattende av hva evangeliet er. Apostelgjerningene 10:36, for de som tar notater. Mitt navn er Sina Sampnes, jeg har vært her før, og jeg har sett de fleste av dere. Jeg kjenner ikke de fleste av dere, men, og noen rundt her også, men noen kjenner jeg. Jeg bor på Vassbotten. Jeg har tatt over Vassbotten for 2 år siden og bygde om til det heter The Convent nå. Og dere er hjertelig velkommen innom. Og jeg leder en ministry som heter The Way Back to Eden. Veien tilbake til Eden. Og veien tilbake til Eden er det bare å skru på TV-en i 5 minutter, så skjønner vi at vi trenger mer Eden. Vi trenger mer himmel på jord. Jeg har jobbet i mange år i flyktningeleire før jeg kom hit nå. Bodde i Kristiansand, 2 barn, skilt for mange år siden. Og jeg alene, og har jobbet da og ledet ministry i Uganda, Zambia, Irak og Norge i flyktningeleire. Spesielt blant de som er traumatisert og torturert. Og har vært med
mange på deres vei til frihet igjen og til helhet, til shalom. Ja. Og når jeg ble spurt om å komme hit og preike I dag, det var noen ringte meg når jeg var I Thailand for en måned eller to siden. Og da spurte jeg jo, som en god predikant skal gjøre, Gud, hva vil du? Hva vil du si til dem? Og da, det jeg fikk et inntrykk av da, var det på tide at noen kan bli helbredet I møte og begynne å bli helbredet. Så no pressure. Det ikke sånn at noen skal bli helbredet for at predikanten skal være fornøyd og krysse av. Jesus har så sinnssykt kjærlighet og godhet og medfølelse med noen her som trenger evangeliet, fred I hjertet, fred I relasjoner, fred med det som har vært, fred med fremtiden, fred med Gud. Noen her trenger veldig fred gjennom Jesus, han som Herre. Og det det jeg kommet for å snakke om. Og vi ikke I kyrka bare for å høre på en fin preike, for jeg ikke superpredikanten, så da det feil I dag å komme I kyrka. Så, men vi jo I kyrka for å møte, og så få connection med Gud. Virkelig få nærkontakt. Fordi hva det godt for da, hvis vi skal tro på et konsept som bare en teori, og som snakkes om I kirken, og som ikke får noen påvirkning på kroppen, på sjela, på hverdagen vår, på nettene våre, hvor godt vi sover, og hvordan vi lever. Altså, Gud reell, og han har et ønske om å komme reelt inn I kropp og sjel til oss, og helbrede det som gjør vondt. Så I akkurat som Jesus gikk rundt I, og samlet de første disiplene sine I Markus 1:15, der står det «Tiden kommet», sier han. «Tiden kommet. Vend om og snu fra den veien du går på, og tro på de gode nyheterne. Tro på evangeliet. Tro på fred til deg fra Gud.» Han som Herre over alt. Han sterkere, han større. Han større enn gamle trauma. Han større enn trauma til jentene. Jesidjentene I Irak. Som jeg jobber med. Som har vært seksslaver. Kidnappet av IS. Han som seksslaver I fabrikker. Bare slipper ut for å bli voldtatt og sett inn I mørket igjen. Når Gud kan helbrede de, så kan Gud helbrede deg. Gud kan gi deg fred. Hvis han kan gi de fred, sånn at de får lyst til å leve igjen, sånn at de får livskraften tilbake igjen, så kan han også helbrede deg. Jeg tipper at noen blir livredd hvis de bare hører ordet helbredelse. Fordi det så mye pressure. Men det ikke det I dag. I dag ikke. Så I dag det bare Jesus. Som går langs stranda, sånn som han gikk med disiplene sine og sier, din tid kommet. Nå tiden kommet. Nå har han blitt lenge nok. Nå det lenge nok. Nå din tid kommet. The time has come. The kingdom of God has come near. Tiden har kommet, og Guds rike her. Og Jesus sier jo at Guds rike midt iblant dere. Og når vi samlet I hans navn, så han midt iblant oss. Hva bedre I Guds rike enn han selv? Gud selv iblant oss. Og da alt mulig. Så hvis du vil, så sitt med et litt åpent hjerte. Jeg skjønner at det gjør vondt å åpne hjertet veldig. Men litt bare en liten åpning og si, ok, Gud, jeg gir en liten åpning. Du kan putte I litt fred. Og så ser vi. Og Guds,
det verbet, den som tok imot ham, den ga han rett. Det aktivt lay hold on, actively lay hold on. Den du må ville ha det. Gud vil ikke presse seg på med hverken frelse, eller fred, eller frihet. Du må ville ha det. Så jeg bare legger grunnen for å si at hvis du har en liten glipp I hjertet, gi Gud en sjans. Fordi han sier at du har lidd lenge nok. Tiden kommet. Tiden kommet. Din tid kommet. Akkurat som tiden var kommet for disiplene som han gikk for vi, så din tid kommet I dag. Og det var egentlig det eneste han sa til meg fra april til I dag. Så det eneste jeg har visst for dette møtet at Gud vil begynne å helbrede deg. Jeg tror Gud blir ferdig I dag, men han vil begynne å helbrede deg I dag. Noen har noen sitater, men jeg skal først snakke om det greit med lyden så, eller det veldig forstyrrende? Det greit? Skal gå bak høytere? Sånn. Ok, det bedre? Ok, supert. I Uganda så har jeg vært mange ganger I en flyktningleir på grensen til Kongo. Og der det mange kvinner og menn som har flyktet fra Kongo, fra borgerkrigen der. Og veldig mange av de har blitt utsatt for voldtekt fra soldater. Kvinner og menn, pastorer og andre. Og når jeg snakker med de, og vi har liksom traumehjelp, og hvordan kan Jesus og Jesus sine folk, for Jesus opererer oftest gjennom folk. Han kan bare puste fra himmelen, og så skjer det ting, men vanligvis så sender han folk. Han sendte Moses til å få Israels folket ut av slaveri. Han sendte Jesus fra himmelen ned. Han sender oss, han sender deg til noen. På skolen, naboen, på jobben. Gud sender folk. Når jeg var der, så snakket vi om helbredelse og hadde sånn healing sessions. Helbredelsesmøter på møter. Og da spurte jeg, det gjelder at mikrofonen går rundt og spurte, hva gjør du for å hjelpe deg selv når du begynner å bli ordentlig redd og reoppleve igjen det alt det forferdelige. Hvordan hjelper du deg selv? Og så låter vi mikrofonen gå rundt. Og så de så fantastisk sterke og smarte. Og noe av det de sa var jeg danset heftig foran Gud. Jeg danset heftig foran Gud sånn at jeg glemmer alt annet. Og så bare I der foran Gud. Det det eneste som sterkt nok til å hjelpe meg med den sterke smerten og minnen. Så jeg løper. Jeg løper så fort jeg kan og ber til Gud. Og så løper jeg, løper og løper og løper. Så aktiverer kroppen. Det viktig. Og så det noen som sa, ser for meg, jeg lukker øya, og så ser jeg for meg Jesus som kommer på skyen, liksom I full kraft og herlighet med alle englene bakom og basun og drøm og liksom voldsomt så kommer Jesus som seierherre på skyen I all full mundur, liksom alt man kan av kraft. Fordi det eneste som kraftfullt nok til å nå det stedet som har vært så kraftfullt såret. Så når vi da tenker at nei, det virker ikke, Jesus helbreder meg ikke. Ikke sant? Så har vi kanskje sagt vi har blitt såret forferdelig vondt, og det var et sjokk for kroppen. Ikke sant? Det var et sjokk for tanken, for følelsene, for alt vi traume, forferdelig sjokk. Det sjokker hele nervesystemet, så vi tror at vi ikke klarer det. Det kan være skilsmisse, noe som plutselig går, det kan være noe som dør, det kan være ulykke, det kan være
Så det sjokket I nervesystemet så kraftfullt at det går ikke an at vi da bare sier, ja, vil du snakke om det? Det hjelper. Man må snakke om det. Men hvis vi da sier, ja, Gud vil signe deg, bli frisk død, så det ikke sikkert at det kraftfullt nok, jamfør våre søsken I Uganda. Så man må på en måte oppleve Gud med nesten samme intensitet for at det skal nå inn til det samme stedet. Skjønner dere hva jeg prøver å komme frem til? Altså, det som har gjort oss så sinnssykt vondt og som sitter fast, det kan Gud helbrede og ta salve på, og det begynner å bli litt og litt og litt mindre sterkt, og mindre sterkt, og mindre sterkt. Og så kan man leve igjen, så kan man puste igjen, og så kan man være glad igjen, så kan man være trygg igjen. Altså, det en prosess som Gud kan gjøre I oss. Men da må vi slippe ham til med samme intensitet I oss som de som skal oss. Så vi må la Gud være Gud. For det ikke det at Gud mangler intensitet og kraft. Det ikke det at han mangler passion og kjærlighet og godhet og renhet. Han har det jo. Men vi nøyer oss med smuler. Og jeg vet ikke hvorfor. Jeg nordmøring. Jeg tror det fordi vi redd. Jeg tror vi redd for å bli sekterisk. Sekterisk. Jeg tror vi redd for å liksom, gå bort fra korset, eller jeg vet ikke hva. Hva tror dere? Hvorfor vi så redd for å slippe Gud heftig til I oss? Kan to stykker svare? Hvorfor vi redd for å slippe Gud heftig til oss? Hvorfor nøyer vi oss med bare liksom, jeg glad I kirka, og det virker ikke. Jeg satt I kirka. Det virker ikke. Siv. Jeg tror kultur har mye for at vi så forsiktige og jenter og det hele med at vi så forsiktige. Og så tror jeg det har med frykten for å bli skuffa. At vi tror at det har med oss å gjøre at vi skal eksponere oss og så slipper ut til at det ikke skjer sånn som vi tror. Ja. For dem som ikke hørte det, at en teori at vi at det kultur og jantelov at vi reservert forsiktig, det andre at vi redd for at det ikke skjer, redd for at vi ikke blir helbredet, og da redd for at vi ikke trodde nok, eller at vi ikke gjorde, at det vår skyld med det. Så da holder vi det hele nok. Kan noen på øvre sal si noe? Hvorfor tror dere at vi så forsiktige med å la Gud komme intenst til I livet vårt? Hvorfor nøyer vi oss med smula? Nå det damene der. Ja. Jeg tror at vi står I forskjellige stadier med Gud, da. At man kan være ny på vei med Gud. Kanskje ikke ha så mye erfaringer eller noe sånt. Og så har du de som har blitt voksnere og blitt mer trygg. Og kanskje også gjennom de har tørt å være mer åpen. Stole mer på Gud, liksom, fordi vi kjenner ham mer. Ja, jeg tror det. Jeg vet at det blir også. Hva vil du si? Jeg tenker mange ikke tør å slippe kontrollen selv. Ja. Mm. Det tror jeg er hovedgreia. Vi redd for hva som vil skje, både redd for å bli skuffet, og redd for at Gud skal ta over alt. Hva skjer da? Og så får det bli gjort da, hvis Gud... Jeg har en god venninne som sa, nå sier jeg, jeg kristen altså. Jeg vil ikke liksom, ha Gud inn I bildet. Jeg kristen. Jeg vil ikke du spør Gud om alle ting sine, liksom, jeg vil blande Gud I det, liksom. Jeg vil være kristen, men jeg vil ikke spørre noen ting
engelsk, men dette synes jeg var utrolig fascinerende. En nøkkel som åpner den fantastiske kraften av ærefrykt. Og betyr ærefrykt neste. Vi vet alle den kjeveåpnende følelsen av et wow-moment. Et øyeblikk hvor vi har wow. Og det sender skjelving nedover ryggraden, og det gjør det at du føler deg utrolig liten i forhold til noe annet som fantastisk og ærefryktinngytende. I en studie i 2015, så er det hvertfall ærefrykt og et lite selv. Å føle seg liten i forhold til noe veldig stort, det hjelper til sosial behavior, oppførsel. Altså, jeg tror vi droppet de neste, det ble for dumt å oversette. Men det en studie, en forskning fra 2015, som sier at når man har sånne øyeblikk, som intense, hvor man selv føler seg veldig liten i forhold til for eksempel stjernehimmelen eller nordlyset, man bare wow. Og man skjønner hvor liten man og hvor stort universet er, eller hvilket som helst annen lignende situasjon. Det samme vi får når vi intens lovsom eller tilbedelse, hvor rommet bare blir stille, hvor luften vibrerer og blir stille, og man tenker Gud er her. Den ærefrykten vi opplever da, den forandrer oss, sier denne studien. Den forandrer oss, for da blir vi satt i riktig perspektiv. Vi selv ser at vi er ikke små betydningsløse. Vi blir ikke betydningsløse. Vi blir helbredet. Denne studien sier at det som helbreder best av alle kjente ting å helbrede, det er ærefryktfølelsen. Når man da, ja, du trenger ikke å, jeg bare oppsummerer masse, så du kan bare ta det. Men den ærefryktfølelsen man får sammenlignet med stjernehimmelen når man ligger og ser opp og man bare føler seg liten, vi føler oss jo ikke betydningsløse. Det er ikke det Gud vil. Men vi får riktig perspektiv hvor wow, hvor hellig Gud er. Og det er dette englene synger og roper ut i himmelen hele tiden. Wow! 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 Hellig, hellig, hellig Gud! Og de blir ikke lei av det, de blir bare overveldet. Wow! Så fantastisk Gud er, så vakker du er Gud, så kraftfull, så annerledes og så utrolig stabil, eller ikke sant? Så det er hver gang jeg sier noe hellig, så kan vi nesten bare si wow! Og den følelsen, den helbreder. Det er den beste helbredelsesmedisinen som forskningen kjenner til. Jeg har jobbet i mange, mange år nå, 12 år, ikke så mange år da, men 12 år med å helbrede og være med på prosessen til spesielt kvinner, men også menn som har vært grovt torturert og voldtatt. Opplevd særlig ting. Og vi vet mange ting som helbreder. Latter, dansing, føle seg trygg igjen, dele, åpne, la det renne ut, lære seg pusteteknikker, lære å ta at det trygt for meg å føle, fordi jeg kan ta kontroll igjen. Jeg trenger ikke å være lukket hele tiden. Jeg kan begynne å føle litt. Jeg kan åpne
få lov å være liten I forhold til ham, og jeg kan bli helbredet. Det det som helbredet var best av alt. En følelse, en opplevelse av ærefrykt. Og det har vi I bøtter og spann. Altså, hvem har tilgang på det mer enn oss? Så jeg har lyst til å lese nå til dere fra åpenbaringen 4 og 5. Kommer det å blande inn Bibel I det her og greier det? Og så vil jeg at dere skal lukke øynene uten å sovne, selv om det sovner vel. Ikke sovne, så kjenner du begynner å sovne, så bare åpne opp igjen. Men lukk øynene. Og så se for deg det som jeg leser. Det poenget nå. Fordi hvis du trener opp sammen med meg, hvis du trener opp imaginasjonen, altså evnen til å se for seg Gud, da du på vei til å helbredes. Da det en prosess som kan starte I dag, og så kan du ta med deg det igjen. Så skjønner dere hva jeg mente med at jeg ikke sånn superpredikant som kommer hit I dag for at dere skulle vurdere om dere kan være kjempegod eller ikke? I dag det rett og slett healing session. I dag kan du begynne å bli helbredet. Så let's do this together. Vi gjør det her sammen. Og jeg kommer til å lese kapittel 4. Og fem. De veldig korte, men likevel, det ikke bare to vers, liksom. Det 20-30 vers. Men lukk øya og se for deg det som Gud sier. Deretter hadde jeg en syn. Jeg så det åpnet en dør inn I himmelen. Og den røsten jeg før hadde hørt tale, med en klang som en basun, sa til meg, stig opp hit. Så jeg kan vise deg det som heretter skal skje. I det samme kom ånden over meg, og se, I himmelen stod en trone, og det satt en på tronen. Han som satt der var å se på som jaspis og karneol, og tronen var omgitt av en regnbue. Den var som en smaragd. I en krets omkring tronen så jeg 24 andre troner. Og på dem satt 24 eldste, kledd I hvite klær, og med kranser av gull på hodet. Fra tronen gikk det ut lyn og drønn og tordenbrak. Og foran tronen flammet 7 fakler, Det Guds 7 ånder. Framfor tronen var det liksom et glasshav, lik krystall. Og rundt tronen, midt på hver side, var det 4 vesener, dekket med øyne foran og bak. Natt og dag roper de uten stans, Hellig, hellig, hellig Herren, Gud, den allmektige. Han som var, og som og som kommer. Og hver gang de 4 vesener priser og hyller og takker ham som sitter på tronen, Han som lever I all evighet, så faller de 24 eldste ned for han som sitter på tronen. Og de tilber ham, han som lever I all evighet. De kaster sine kroner framfor tronen, og de roper, «Verdig du, vår Herre og Gud!» til å motta all pris og ære og makt, for du har skapt alle ting. Du ville det, og
og de ble til. Alt skapt av deg. Og jeg så at han som satt på tronen hadde en bokrull i sin høyre hånd. Det var skrevet både inni den og utenpå. Og bokrullen var forseglet med 7 segl. Da så jeg en mektig engel som ropte ut med høy røst: Hvem verdig til å åpne boken og bryte seilene på den? Men verken i himmelen, eller på jorden, eller under jorden var det noen som kunne åpne boken eller seilen. Da gråt jeg sårt, fordi ingen var funnet verdig til å åpne boken eller seilen. Men en av de eldste sa til meg: Gråt ikke, for løven av Judas stamme, Davids rotskudd, han har seiret og er den som kan åpne boken og de 7 segl. Så så jeg et lam. Det sto midt i kretsen mellom tronen og de 4 vesener og de eldste. Og lammet så ut som det var blitt slaktet. Det hadde 7 horn og 7 øyne, og øynene er Guds 7 ånder som er sendt ut over hele jorden. Lammet kom bort til ham, han som satt på tronen, og tok imot boken av hans høyre hånd. Da lammet tok boken, falt de 4 vesener, og de 24 eldste ned framfor lammet. Hver av dem hadde en harpe og gullskåler som var fulle av røkelse. Det er de helliges bønner. De sang en ny sang: Verdig er du til å ta imot boken og åpne seilene våre. For du ble slaktet og har med ditt blod frikjøpt for Gud mennesker av alle stammer, av alle tungemål, av alle folk og alle nasjoner. Du har gjort dem til et kongerike, til prester for vår Gud, og de skal herske på jorden. Og i mitt syn hørte jeg koret av de mange engler som sto omkring tronen, og de 4 vesener og de eldste. Det var 10.000 på 10.000 og tusener av tusener av dem. Og de ropte med høy røst: Verdig er lammet, han som ble slaktet. Verdig til å få all makt og rikdom, visdom og styrke og ære og pris og takk. Og hver skapning i himmelen og på jorden og under jorden og på havet, ja, alt som finnes, hørte jeg da si: Han som sitter på tronen, han og lammet, skal ha all takk og ære, pris og makt i all evighet. De 4 vesene svarte: Amen. Og de eldste kastet seg ned og tilba. Jesus, du er på tronen.
Og vi takker deg. Vi takker deg for det du gjør nå. I hver enkelt her. Takk for din storhet og din kraft som så full av mildhet og kjærlighet og sannhet. Vi takker deg at din sannhet av disse ordene fra deg setter fri. Takk for frihet nå. Takk for at tiden kommet, Herre. Takk for at du sa at tiden kommet, at de liten nok. De har vært lenge nok. De har vært lenge nok. Nå tiden kommet. Guds rike her. Jesus her. Og da ingenting umulig. Det som har vært umulig før, ikke umulig lenger. Herre, du trenger bare et lite ja, et lite pip fra oss, så kommer du med all din godhet, all din helbredelse. Jeg ber Herre for hver enkelt som her i dag, at de skal få oppleve din godhet, oppleve din frihet, oppleve din helbredende kraft som begynner å helbrede deg fra i dag. Fra i dag går det oppover. Fra i dag snur det. Fra i dag begynner helbredelsen. Fordi du, Herre, du gjør det gjennom ditt ord. Ditt ord som så levende og så energifullt, som fylt av himmelens energi. Himmelen, Herre, det ditt ord. Og Herre, vi tar imot dine ord. Vi lar de skli inn i hjertet som balsam, som medisin. Vi sier takk. Når du kommer hjem, så vil jeg gi deg et bilde til. Du kan huske bildet av Jesus som kommer på skyen i full kraft og herlighet. Og hans blikk. Se på hans blikk da. Når gamle minner begynner å aktiveres. Når sorg, når bitterhet, når på en måte plagende tanker kommer. Eller plagende minnene kommer, så si nei, jeg vil ikke ha det, men da må du putte noe i stedet, for ellers så kommer det tilbake og tilbake. Så si nei, jeg vil ikke ha disse tankene, jeg vil ikke ha disse minnene, men du må putte et nytt minne på samme sted.
Jesus kommer i full kraft og ser det blikket hans. Når han på skyen, så ser han rett på deg med en intens kjærlighet. Og du må øve på det, sånn at når disse tankene kommer, så kan du skyve det bort og si nei. Jeg vil se på dette. Så øv deg på å se på Jesus. Bibelen sier, I put the Lord always before me. Jeg satte alltid Herren foran meg. Jeg så alltid på ham. Apostelgjerningene 2. Det er Bibelen som dette. Og noe som også er veldig kraftfullt, og du trenger ikke ha dårlig samvittighet for det, for han gjorde det med glede. Se for deg Jesus når han henger høyt over deg på korset. Og så ser han ned på deg med verdens kjærligste blikk. Han gjorde det med glede for deg. Han gjorde det med glede for deg. Han har med glede på korset. Han ville gjort det igjen for deg. Se på de øynene. Disse bildene kan være med å nå deg inn og erstatte de forferdelige tingene som skjedde, de følelsene som plager og som stjeler energi og livskraft. Jesus er Herre overalt. Han er sterkere enn traumene våre. Han er sterkere enn bitterheten, enn skuffelsene våre, redslene våre. Jesus er sterkere enn alt dette. Men vi må ikke holde ham på avstand da. For da er han fortsatt sterkere enn alt. Men vi blir ikke helbrede da, hvis ikke vi åpner en gløtt og lar ham få komme inn. Så det er det vi beder om helt til slutt. Om du ikke tør å gjøre det nå, så gjør det når du er hjemme. Åpne en liten gløtt til Jesus og si ja. Kom inn med kraft, med intensitet. Jeg vil ikke lenger holde deg på avstand og si jeg vil bare ha litt av Jesus på toppen av brødskiva. Ta hele meg. Ta hele greia. Ta hele meg. Fordi han kan helbrede de verste tingene. Jeg har sett det, og jeg har lyst til å se det her. Jeg skal avslutte nå med en bønn, og så vil jeg gjerne be for folk og legge henne på ryggen til den som vil. Her har vi to fine jenter, Aurora og Julia, hjelpelag for folk. Og det, vi skal ikke ha noe sånn fortelle, liksom counseling session. I dag er det bare å be, for Gud vet. Men hvis noen trenger å prate og har lyst til å prate, så legg igjen, jeg vet ikke. Siv og Elisabeth har hvertfall nummeret mitt, så dere får tak i meg. Jeg legger igjen kortet mitt, kanskje her. Eller finn meg på Facebook, Sina Saltenes. Det står jo på plakaten. Finn meg på Facebook, Sina Saltenes. Og det er mulig å komme til Convent også, og bli som har lang prat i ro og fred, og bli bedt for, og sånn. Det er det jeg driver med, stort sett. Så det er bare å gjøre, og det er en glede for meg, å være med og se at folk blir hjemme. Fordi indre tingene gjør oss, plager oss mer enn det å sitte i rullestol og se en helbredelse innenfra er også enda kraftfullere og mer fantastisk enn å se folk reise seg fra rullestol. Så benytt sjansen om du vil å ta kontakt med meg. Men etterpå nå så sitter vi forrest på bøkken her og ber for alle som vil. Og da er det bare sånn at vi vil signe det og høre det. Men jeg tror på det Bibelen sier, om å legge hendene på de syke. Så helst 40 stykker. Det tar ikke lang tid. Hvis den som forstår. Og la Jesus fortsette å helbrede deg. Jeg tror han har begynt. Og disse ordene i Bibelen, i Elisabeth sin bibel, som jeg fikk låne, for den er min engelske. Disse ordene
men vi må tørre å la den komme inn med intensitet. Så finn ut hva som gir deg den opplevelsen av Gud. Han sånn. Han den han er. Han fantastisk. Han intens. Han kraftfull. Men vi porsjonerer veldig små porsjoner. Og da